gear. Fuck you. Yeah, because they don't look good. Jeg tok det området på andre siden der. Ja, det er en marken her. Ja, fikk vi et dykke deg da. Med og faktisk med hele pakket. Ja. Thank you.
synes at det greit ja. På en måte. Så... Ja. Du vil kanskje ikke at vi skal si at sånn eksatt hvor det ene? Nei. Nei. Det må ikke Nei. Nei. Nei, du ikke helt på høyde. Ja, turen. And head down. I can have my MPs escort my truck down. Sure. If they know where they're going, then we can offload. Just let me.